Du vet hva jeg fikk i lobbyen, eller? Hva da? Jeg fikk den nye børsten, og så fikk jeg blitt den. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille med Luke, og vi skal opp på Greasy Bro. Vi må sette marker i tiltid. Jeg skal prøve å få en scope AR og en jetpack. Og bruke det gjennom hele runden, så vi ses i en game. Så vi er i gamet. Jeg tror jeg tar doghouse, kanskje. Jeg tar dette. Hæ? Nei. Ok da, så er jeg kanskje lille. Det er noen mange her, ass. For mange, liksom. Fy faen. Han tok hele huset mitt, han jævlen der. Jo, idiot. Å, da skal jeg fortsatt ta bilkjøp, ass. Du, Philip, jeg har bare en AR, jeg. Ja, men det er jo en start, da. Ingen har lagt en noe til meg, jo. Jo, hvis du kommer til burgerkjappe. Hva er det der, da? Jeg vet ikke. Jo, en pump. Åh, det trenger jeg. Hvor da? I oppre etasjen. Og så er det en big shield, hvis du tar minishilla først. Og har du noe pump-skudd, eller? Hvor mye har du? Jeg var fem. Ja, kom hit da. Har du AR-skudd? Hvis du kommer og... har du minneskill? Nei. Ok, kom. Vi må ta den slurpen der. Du tok den slurpen. Ja, ta den du. Og så må vi finne den minneskillen. Jo, den la jeg inn i hemmelig rom her. Her. Her er minneskilla, oppe i andre etasjen. Ok, jeg kommer. Drikk den. Har du big shield? Ok, da kommer vi hit. Jeg har jøgg da. Ja, men det kan du ha. Og så kommer du hit, ned her og her. Hvor er det du går da? Er det ned? Dyp.
det er drit i dassen, jo. Jeg så jo etter denne runden. Jeg vet ikke jeg. Ok. Det er sniper her. Ok. Ha den, ha den, ta den, ta den, ta den. Har du skudd, eller? Ja. Det var ett. Da får du det der. Og så gå mot ringen. Vi tar bare lunsjpann ved. Nei, ta litt lenger. Gå mot skilt, kjævs! Oh yeah, bro, oh yeah. In the momo. Vi fant ingen skopa her. Eller jetpack. Hæ? Nei, gammel. Jeg går i fight, Luke. Så blir det noen sko på han. Jetpack! Jetpack? Heavy shotgun! Herregud! Hvor er det? Da får du opp på hyggen her, Philip. Han har sånne! Han har sånn. Nok han? Han har sånne her... Nok han? Sånne... Luke! Luke! Faen da. Du er rett og slett ikke. Jeg må ned til dem her. Kan du hjelpe meg? Hjelp meg! Han hjelper meg! Ja, han hjelper meg! Slutt å bygge! Ja, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja, han rakk seg, han rakk seg! Thank you, bro! Ja, ja, bro! Takk, Luke! For at du kom. Pass deg, det er mange folk som driver og sniper rundt omkring, ass. Jeg sa ferdig!
Og se vi leder, da. Fader. Har du våpen jeg trenger? Få se. Titt opp. Jeg går i fight. Var det folk hos deg? Det var et annet sted. Å, så gjorde den da ferdig dekk, da. Nå kan. Ok, jeg tror jeg ikke får en sånn skolpa her. Hei, bro. Hvordan går det, bro? Men hva? Jeg fikk ikke kille. Jo. Ikke? Det sto ikke det. Hæ? Sniper. Åja. Kunne du ikke ta det anmålet? Nei, jeg har full på... Den var der oppe. Den er ikke bygget, eller? Hva driver du med? Sjekker rundt. Der er den. Snarken. Så nå. Nei! Det er han igjen! Hei! Tok han! Ja! Fikk du siste killet? Ja, fire kill! Woo! Victory Royal! Ja. Selv om jeg ikke fikk scope AR, så... Shit! Jeg mistet fjernkontrollen min. Ja, så fikk jeg jetpack, og da var jo... Jeg er fornøyd, så legg en tommel opp om dere hvis du